Hei, jeg heter Lukas, og jeg spiller Luca i årets julekalender, Kristiania Magiske Tivoliteater. For å spille rollen som Luca, måtte jeg lære meg å trylle. Jeg fikk hjelp av en av verdens beste tryllekunstnere, Alex Alexander. Og nå skal jeg lære bort noen av triksene til dere. Velkommen til min trylleskole! Det er på tide med et nytt trylletriks. Og etter jeg har gjort det, skal jeg vise forklaringen. Det dere trenger er et vanlig kopp og et glass med vann. Det dere gjør er å putte vann på koppen. Litt sånn. Og så. Og nå, hvis jeg bare gjør det her, så har det blitt til en isbit. Nå skal jeg vise dere forklaringen. Det man trenger er en isbit, et glass med vann, en kopp og tørkepapir. Så før du gjør det trikset foran hvem du vil, så tar du litt papir, kuller sammen og putter det inn i koppen, sånn der. Og så putter jeg isbiten oppi. Og så gjemmer du den her, så at ingen ser at du har puttet papir oppi. Og så, det er da trikset starter. Så sier du, her er en kopp, og her er et glass med vann. Du putter vannet litt høyt opp, og putter oppi. Og da, grunnen til jeg gjorde sånn, er fordi jeg må vente litt til at vannet trykker seg inn i papiret. Så gjør sånne magiske bevegelser. Og etter noen sekunder, tar du koppen høyt opp, og tar den sånn. Men det som er viktig er at når du tar den ned sånn, ikke vis sånn papir oppi der. Hvis du ser det, da er det avslørt. Men husk, du må øve masse. Lykke til. Monster!